egentlig han? Hvor befinner jeg meg nå han? Det ser ut som jeg har rotet meg bort oppe i skyene. I alle fall, hjertelig velkommen til Vinland. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal jeg starte med en helt ny serie som kommer til å bli superspennende. Jeg er supergira. Jeg har kjempelyst til å komme i gang med en scene her. Og den heter nemlig Den magiske øya. Jeg hadde en serie før på kanalen som hette Den magiske øya, som rett og slett en øy som var rett og slett forbanna, for den var magisk. Men nå så er jeg langt oppe i skyene. Jeg har ingen verdens anelse på hvor jeg befinner meg akkurat nå. Men en ting jeg vet at det er kjempemange spennende øyer som vi skal dra til scenen her. Jeg er kjempegira i alle fall på den scenen her. Den ser ut som jeg blir en utrolig bra serie. Og jeg er kjempegira nok en gang på å vise den fram til dere. Så det jeg skal gjøre først nå, det er å lage litt bedre tools. Jeg skal også si det at i den scenen her så kommer det til å bli mye mer spennende enn den forrige scenen som heter Den magiske øya. Det kommer til å bli mye mer spennende innhold, det kommer til å bli lengre videoer, mer redigering, og det kommer til å bli bare fryd og gammen. Og jeg gleder meg så utrolig masse til å komme langt, langt, langt med den scenen her, for det er noe jeg liksom på en måte aldri egentlig har klart. Jeg klarte ikke å fullføre zonen helt bra, og jeg klarte ikke å fullføre den magiske øya. Og for dem dere som lurer på hva var det egentlig som skjedde med den, og jeg bruker veldig ofte, i hvert fall 2 eller 3 ganger i måneden, å rense PC-en min og slette unødvendige filer som jeg laster ned. Ikke det at jeg laster ned så veldig masse, men jeg bruker bare å slette ting som jeg ikke bruker lenger for å få mer plass, sånn at jeg kan gjøre mye mer spennende og laste ned mye mer ting. Og da klarte jeg selvfølgelig med et uhell og slett Minecraft, for det var en fil som var rett under Minecraft-fila, som var et spill som jeg ikke ville ha lenger, som jeg bare prøvde ut, og da mistet jeg absolutt alt av det jeg hadde på Minecraft. Så det er ikke så veldig positivt. Skal vi se her nå, jeg skal ta og kollekte alt av saplings og sånt. Nå ser det som den dattene, så det er ikke så veldig bra. Har jeg en sapling her, her er 2 stykker, kjempebra. Da, her er det også 2 søver. Det jeg skal ta og gjøre nå, det er å sette opp en liten en bitteliten innhegning som den kan ta og stå, for at jeg trenger de søvnene der. Jeg vil veldig gjerne ikke drepe de søvnene der, for jeg trenger sikkert ull, og jeg trenger sikkert mat fremover, og det må jeg ha litt hjelp av den der søvnene med. Så da skal jeg ta og bruke alt sammen på oak planks. Jeg trenger å lage meg et craft table som jeg skal plassere her. Jeg trenger også en stick. Jeg trenger sikkert mer stick, så jeg bare tar og kjører på med masse. Jeg vil legge den øverst der, sånn som det der. Har en wood pickaxe, plasserer litt ting litt ned frem og tilbake, sånn som det her. Og så må jeg også lage meg en pickaxe, jeg må lage meg et sverd, jeg må lage meg masse rart. Men akkurat nå så er mitt første mål med å i alle fall å komme over til den store øya der, for å se hva som er oppå der, for det kan være ganske mye rart der. Samme som den der og den der. Jeg så i alle fall i stad at det var noen sånne spennende greier som var på toppen oppå der, så jeg gleder meg i hvert fall veldig mye til å komme over dit. Her er det også kua, og der er det et sånn jungle wood som jeg har veldig, veldig lyst til å få tak i også. Så jeg håper jo selvfølgelig at dere tar imot denne serien med store, åpne armer. Det har jeg i hvert fall satt en veldig, veldig stor pris på, og at dere ønsker å se denne serien her, og at dere ønsker å fortelle til vennene deres denne serien her. Og det her tror jeg kan bli en serie som kommer til å bli kjempebra. Jeg skal i hvert fall legge utrolig mye god tid i denne serien her. Ikke det at jeg gjør det på andre videoer, men jeg tenker på en seriesetting. Så jeg skal legge utrolig mye bra arbeid i akkurat denne serien her, for å få den best mulig og mest underholdende for deg som ser på. Så ta gjerne og kommenter på hva du ønsker at jeg skal i alle fall gjøre på serien her, for å få den litt mer spennende. Jeg vet at jeg lager en veldig sånn basic kanal, hvor jeg snakker veldig om hva jeg holder på å gjøre nå. Men nå utdyper jeg meg litt randet, og vil høre på deres meninger på hva dere ønsker å se videre på kanalen, spesielt på en scene her, tenker jeg på. Alright, supersweet, da har jeg 57 cobblestone. Det er veldig, veldig masse. Jeg skal ta dirt her nå, jeg skal ta og lage
et lite hull der som svømmene skal være i. Og jeg tenker å gjøre er å sette opp, eller skrive faktisk. Jeg tenkte å skrive faktisk søv opp lufta, så jeg vet hvor jeg har søvann. Så nå, kompis, du der, du skal få ta, også få lov til å komme litt ned med meg. Jeg skal ta og dytte deg ned i det hullet der nå, så du ikke stikker av, for jeg har veldig gjerne lyst at du ikke stikker av. At jeg kan få lov til å bruke, eller få lage ull av deg, og få lage mat av deg senere i fremtiden. Samtidig med deg, kompis, jeg skal faktisk ta og skru på inventory, så hvis jeg døver, så mister ikke jeg tingene i inventoryet mitt, og det tror jeg nok har blitt veldig, veldig bra. Det tror jeg nok har vært ganske greit da. Sånn, da i alle fall, det er godt basert der. Jeg skal lage en basic stone pickaxe. Jeg må sikkert ha et sverd også. Sånn som det der, og så må jeg selvfølgelig ha en hoe hvis jeg finner det. Hvis jeg finner et eller annet jeg kan plante for å lage mat med deg i fremtiden. Og ellers så skal jeg ta og lage slabs for å da ta og så komme over dit. Ok, så det begynte jo selvfølgelig å regne. Og jeg klarer jo selvfølgelig overhovedet ikke å vente i det hele tatt. Så jeg begynte selvfølgelig å lage meg en liten bru over der. Men nå ser jeg at den skeletten er begynt å nærme seg bortover der. Jeg vil helst ikke gå og hjelpe å eksplodere øya heller. Det er... ikke i det hele tatt. Den slutten der kommer til å ta meg ned. Det kommer til meg masse mobs der som vil ta meg ned, og det vil ikke jeg i det hele tatt heller. Så da får jeg i hvert fall ta og så vent i stedet for å gjøre noe, for jeg vil ikke fighte den der i det hele tatt. Ikke aktivt heller. Så da har jeg jobbet hele natta med den lille koselige hytta her. En bitte lille hytta som jeg nettopp har laget. Og da ble det selvfølgelig morgen. Og det ser ut som alle monsterne da, zombie og sånn, de har stukket av. Så det er kjempebra, for da kan vi ta og fortsette. Det har også sluttet av å regne, og det er også kjempebra. Men nå er jeg utrolig gira på å komme opp til den der øya der, altså. Så skal vi se her nå. Der, nå nærmer jeg meg veldig masse ut av det. Sånn, men jeg skal bygge meg litt lenger opp hit nå. Der, nå er det lenge igjen før jeg kan gå på øy nummer 2 allerede i første episode. Og det er sweet! Det er superfett! Jeg gleder meg til å se på hva alt sprell jeg kan ta og gjøre på denne scenen her også. Det gleder meg så utrolig masse. Og der var den siste lagt ut. Og da er jeg egentlig på å ta ut alle mobsa som jeg er. Som for eksempel den der, jeg ønsker ikke å, oi sånn, den skada litt annet, ok, den skada mer enn jeg trodde. Den skada veldig mer enn jeg trodde faktisk. Så da skal vi se da, hva er det egentlig jeg kan ta og gjøre nå for å få, au, for å få ut den der. Jeg har ikke liv eller, nå må jeg springe tilbake. Jeg må springe, jeg vet det, jeg må springe, det går ikke. Han kommer til å drape meg, og har ikke enda ikke skrudd på dere der immutorial greieren. Og nå kommer han, spring, nei. Nei, dere får ikke lov til det her. Får ikke lov. Jeg har slitt liv igjen. Jeg har et halvt liv igjen. Hva er det jeg skal gjøre egentlig nå? Hva er egentlig den eneste måten? Hvordan skal jeg klare å overleve det her? Litt rann i mat. Det hjelper ikke. Jeg har et halvt liv igjen. Jeg har en stygg heks som står på brua mi. Det var en slitten her. Hva er det egentlig jeg skal ta og gjøre? Jeg gruer meg allerede til neste episode. Fy flate. Jeg skal gjøre alt det her til cobblestone. Så skal jeg bygge meg over der, for å se, eller for å håpe om det er noe mat som jeg kan få tak i der. For jeg kan ikke komme meg forbi en heks her uten at den tar og dreper meg. Så da, i alle fall, er første episode av Det Magiske Øya ferdig. Hvis du fant dette interessant, så ta gjerne og legge en tommel opp, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, ta gjerne og legge meg til på Snapchat, ta gjerne og like Instagram-siden min og Facebook-siden min. Du finner link i beskrivelsen, så gjør det litt enklere for deg til å komme deg dit. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så håper jeg virkelig du liker den scenen her, for jeg er supergira og har sånn til å legge veldig masse arbeid i det her, sånn til å bli dødsliten. I alle fall, kjente det blir kjempeartig. Tusen takk for å se videoen her. Du får en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi som vanlig med en ny video i morgen. Ok? Ha det bra!